Jeg tror det først og fremst handler om kjærlighet. Den vanskelige kjærligheten og en dialog eller en liten monolog mellom to mennesker. For det ofte dialogen mellom to mennesker er en monolog. Det et viktig arbeid som Redd Barna gjør. Og arbeidet for utdanning er noe av det viktigste. Og der er jo også koblingen mellom skriften, litteraturen og utdanning, den er meget sterk. Og jeg håper at man får noen gode setninger med seg og bidrar med sin skjerm til et bra arbeid. Nå synes jo jeg kanskje at jeg har skrevet en litt rar bok for Redd Barna. Men allikevel så er det noe som samler seg i det meste av det man skriver. Det er en klangbunn som handler om humanisme, og som handler om humanisme, rett og slett. Og en av grunnsetningene i denne lille boken er at jeg er så lei av at man alltid skal si hva kjærlighet er. Det er fryktelig vanskelig, så jeg prøvde å gå den andre veien og si som grunnsetningen i diktet at kjærlighet er å la være å ødelegge. For å si med hånd på hjertet, det er veldig vanskelig. For det er mange mønstre, og det er mange rare rim, og det er mange tanker som skal formuleres. Og så skal det til syvende og sist se veldig lett ut. Jeg retter jo aldri det jeg skriver mot en spesiell aldersgruppe og sier at nei, denne romanen er for alle mellom 31 og 44 eller den slags. Jeg skriver i bunn og grunn for alle, men det er jo selvfølgelig en voksen fortelling. Men så har jeg også erfart gjennom et langt forfatterliv at barn er veldig glad i poesi. Og barn kan oppleve poesi på et helt annet nivå, faktisk, enn voksne fordomsfulle lesere. Og det handler om lek. At mange steder i boken er poesien også en lek med språket. Og det er fint å bevare, og det har barnet i seg. Det er bare én ting det er vanskeligere å skrive for. Jeg skrev en bok for katten min, og det var vanskeligst.